Christian Tybring-Gjedde, du startet denne debatten, og hva mener du er norsk kultur? Det er to forhold. For det første så har du en materiell dimensjon av norsk kultur, og det er jo det som er museer og vikingskip og så videre. Det som er hovedansvaret til en kulturminister. Men så har du også det som er immaterielt, nemlig det som går på verdispørsmål, det som går på kulturarv. Og det er den arven vi har arvet gjennom generasjoner, gjennom tusen år i Norge, og som vi bør videreføre, og det skaffer en tilhørighet og et samhold i samfunnet. På hvilken måte er dette truet? Fordi at vi har en innvandring til Norge fra ikke-vestlige land spesielt, som er veldig, veldig rask, som gjør at det blir segregering, og det blir at etniske nordmenn går et sted, og innvandrere går et annet sted, og det gjør at man får ikke det fellesskapsfølelsen som er veldig viktig i et samfunn. Så det er innvandringen som truer den norske kulturen? Ja, innvandringen er en vesentlig faktor. Noe annet skulle vært merkelig hvis det skulle vært noe som truet norsk kultur. Hadia Tajik, hva sier du til det? At det er innvandringen som truer kulturen? Vel, altså, nå har jeg veldig stor tillit til den norske kulturen. Den har jo vist seg å være veldig robust gjennom hundrevis av år. Og det betyr også at den tåler et møte med andre mennesker. Men jeg mener at det er veldig viktig at når det kommer nye mennesker til landet vårt, at vi er tydelige på hva som er samfunnskontrakten i Norge. Og jeg synes at Einar Gerhardsen formulerte det på en veldig god måte når han sa at alle må gjøre sin plikt før de krever sin rett. Og det er like viktig om man har bodd i Norge i mange generasjoner eller om man er ny i Norge. Men mener du at innvandringen kan true norsk kultur? Altså, jeg mener jo at norsk kultur er så robust at dette tåler den norske kulturen, men jeg mener jo at diskusjonen om hva som skal være, altså de framtredende norske verdiene, er veldig viktig. Og verdier som likestilling, demokrati, at vi er et land med små sosiale forskjeller, det er veldig viktige verdier. De har blitt kjempet frem gjennom hundrevis av år, og de må vi fortsette å kjempe for det er ikke noen selvfølge at de alltid vil stå der. Ja, hva mener du er norsk kultur? Du, for meg så er norsk kultur, det er pinnekjøtt og kohlrabistappe, sånn som mor og mi lager det, etter oppskrifter fra Bjørheimsbygd. Og jeg tror at du vil få veldig mange ulike svar på dette spørsmålet, sånn som introduksjonen viste. Altså, fra Bjørheimsbygd til Bodø så vil du finne ulike svar. Og jeg tror at noe av det som er vakkert ved landet vårt, er at selv om vi er et lite land, så er vi veldig rike på kulturliv. Hva er det du ønsker med å stille dette spørsmålet? Jeg synes det er viktig at vi nordmenn har en nasjonal identitet, at vi er stolte av landet vårt, at vi slutter å be om unnskyldning for at vi er til, og at vi rett og slett står opp for Norge, og i stedet for sånn som vi gjør i dag i stor grad, nemlig at vi støtter alle nasjonale kulturer over statsbudsjettet i alle andre land, og vi hører om den svenske kulturen, og den tyske kulturen, og den tibetanske kulturen, men veldig sjelden om den norske kulturen. Og jeg mener at verdier som kulturministeren nevner her, det er jo FNs menneskerettigheter, og det er for så vidt viktig nok, men det er ikke unikt norsk. Unikt norsk er det man arver gjennom generasjoner, og som blant annet gjelder samhold og tillit, og den relasjonen vi har gjennom generasjoner i Norge. Det er det som er unikt, og det fører tilhørighet til det norske samfunnet, som er unikt norsk. Så du er ikke fornøyd med det hun svarer da? Nei, jeg synes ikke det. Jeg, for meg er det... Og rabistapp og kjøttkapp. Jeg kan si 17. mai og pølsebrød, altså, men det er ikke det som er poenget. Ja, hva er det som er så viktig å bevare i den norske kulturen da? Akkurat som alle andre lands kulturidentiteter er viktig å bevare, så må vi også bevare den norske. Og jeg mener at du lærte noe av dine foreldre, som igjen lærte noe av sine foreldre, som lærte noe av sine foreldre. Det har skapt det aller beste i det norske samfunnet, og det gjelder forholdet mellom mennesker og relasjoner mellom mennesker i Norge. Og det må vi klare å videreføre også til innvandrergenerasjonen som kommer. Og derfor må ikke innvandringen skje så hurtig. Og se på kulturministeren, som er et flott eksempel på en fantastisk integrert kvinne som har gjort suksess i Norge. Det skyldes ikke at hun har bare vært sammen med andre innvandrere, men også i stor grad vært sammen med nordmenn. Du, nå virker det som Christian Tybring-Gjedde roter litt med to diskusjoner. Det ene er debatten om norsk kulturpolitikk, og her har vi veldig mye å løfte frem. Altså, norsk kulturbudsjett har jo blitt doblet siden 2005. Det har gitt Norges kulturliv sterke økonomiske muskler, og det gjør også at museene våre, arkivene våre og vår nasjonale hukommelse står robust også i årene som kommer, mens Fremskrittspartiet jo vil kutte i disse budsjettene ganske mye, og det vil også svekke vår evne til å bevare vår nasjonale hukommelse. Men han roter litt med det som er kulturpolitikken,
og det som er sentrale norske verdier. Begge deler er en viktig diskusjon, men når vi diskuterer hvordan vi skal møte nye nordmenn i Norge, så er det veldig viktig å være tydelig på samfunnskontrakten i Norge, om å gjøre sin plikt før man krever sin rett. Det er like viktig for de nye nordmennene som det er for alle vi andre som har bodd her i veldig mange år. Du roter? Nei, jeg roter ikke i det hele tatt. Det er to forskjellige ting, og det jeg må si, det er to forskjellige kulturdeler, kulturarv, og det er materielle kulturen. Men det er klart at når Oslo og SSB varsler om at ikke-vestlige innvandrere vil være flertall i Oslo i 2050, og dette har i hovedgrad Arbeiderpartiet klart å gjøre i løpet av noen ganske få generasjoner. Så det er klart at å tro at dette er at vi har en samfunnskontrakt og mange flåsete og veldig fine ord, men flåsete, fordi at det er ikke mulig å få til. Og vi ser jo at etniske nordmenn flytter ut av visse deler av Oslo, og flytter over til andre deler. Det blir en segregering og ikke en integrering. Innvandringen skjer for hurtig, og det er en politisk vedtak som gjør dette. Det er dessverre veldig sant. Alle disse eksemplene som man her gir, og historien fra Oslo, er viktig å diskutere de. Og vi har mange gode integreringsdiskusjoner i Norge. Det er litt uvanlig at det er en kulturminister som blir invitert til å diskutere integreringspolitikk, men jeg tar gjerne de debattene også. Og jeg mener jo at med den politikken som Fremskrittspartiet fører, der de kutter i alle integreringstiltak, der de vil fjerne likestillingsloven, der de vil kutte i skatten og dermed da kutte i velferden i Norge, så svekker de likestillingen, de svekker de små sosiale forskjellene som vi har i landet vårt, mye av det som gjør landet vårt vakkert. Du fikk siste ordet. Tusen takk for at dere